Årlig er det ca. 200 utrykninger til helseinstitusjoner. Potensialet for en katastrofe med mange omkomne er stor. Det er i den sammenheng viktig at hver pleier er bevisst sine oppgaver, og at lederne tar ansvar i en krisesituasjon. Vi skal i denne filmen sette fokus på situasjoner som kan oppstå ved en brann. Når brannalarmen går, er det for sent å begynne å lese branninstruksen. Ved utløst alarm er det viktig å oppsøke alarmtablået for å finne ut hvilket rom brannen er oppstått i. Normal prosedyre er å sørge for intern og ekstern varsling. Ring 110 og gi en klar og tydelig situasjonsbeskrivelse. De andre i avdelingen oppsøker brannstedet for å bekjempe brannen. Erfaringer viser at brannvesenet alltid bruker lengre tid til brannstedet enn det folk forventer. Fra brannen oppstår til brannvesenet er på plass, er det pleierne som må ta seg av evakueringen av pasientene. Ut fra kjennskapen til avdelingen danner man seg et bilde av hvilken problemer en eventuelt evakuering kan medføre. Er dette en avdeling med mange sengeliggende? Er det for eksempel en lukket avdeling der stengte vinduer og dører kan by på problemer ved evakuering? I en brannsituasjon påhviler det lederne et betydelig ansvar i å fordele oppgavene på en rolig og bestemt måte, med to klare mål for øye, nemlig å redde liv og hindre røykspredning. Systematisk evakuering foretas. De pasientene som er nærmest faren evakueres først. Dersom pasientene selv kan bevege seg ut, må det rettledes forbi nærmeste brannskildedør.
Ved evakuering skal man raskt skaffe oversikt over antall pasienter og ansatte som befinner seg på samleplassen. Det er viktig at utrykningsleder fra brannvesenet raskt blir orientert om situasjonen og om det er personer i fare. Utrykningsleder fra brannvesenet er utstyrt med rød hjelm og vest merket utrykningsleder. Det er viktig å benytte de slokkemidler som er planlagt brukt for den type brann som har oppstått. Når man ankommer brannstedet, vurderer en omfang av brannen. Er jeg i stand til å slokke brannen på egen hånd? Brannvern handler om holdninger. Alle i en helseinstitusjon har et ansvar for å forebygge brann. Dersom brann oppstår, må alle kjenne til branninstruksen på sin avdeling. Kort oppsummert vil det si varsle, redde og slokke.